I forrige episode utvidet vi våre kjære øy og har bygd en liten vetefarm som ikke hadde noe gress, vann, jord, altså basically alt man trenger for å få i gang en vetefarm, men det snakker vi ikke om, du. Vi har kommet oss til Oceanboy-fasen og fått masse fisk og to søte skilpadder, men de trenger på oss å bo og leve dem også. Faen nå, altså, dere skilpaddene er så jævlig kravstor. Uansett, jeg ønsker deg varmt hjertelig velkommen til episode 3 av Minecraft Bomblock. Jeg har vært litt for ambisiøs. Eller, har ikke vært det. Jeg er veldig ambisiøs. Jeg elsker store tanker. Jeg elsker store ideer. Og med det, folkens, da er det på tide å bygge. Så det er en ting som jeg har gjort. Jeg har to av dere her stormblomsteren, som jeg liker å kalle dem. Jeg tror at dette er en cornflower, og det er da det jeg bruker da å kalle for stormblomsten, siden sånn at den ser veldig blå. Og selvfølgelig, her har vi da våre kjære, vakre, nydelige hundstorm, og du skal endelig, woo, endelig få et blått hundebånd som er rundt her nå. Og det er liksom det som kjennetegner storm, det som gjør storm unik. Altså, det trenger ikke være så veldig mye forandringer heller, men en liten ting, en liten detalj som gjør det unik. Det er det som er greia med storm. Så lenge han har den blå halsbånden her nå, så er det det som gjør storm til storm. Og det som er greia med det her da, det er jo at nå får vi jo skilpadda, vi har fått fisker, vi har fått alt mulig rart. Og det som vi trenger å egentlig skaffe med eneste gang, er å faktisk kontinuere og bygge, det er en liten sånn innsjø. Så en veldig fin ting i alle fall å starte med da, det er å kanskje få tak i litt av den sand, for at vi må jo ha litt av den sand, selvfølgelig, for det kjenner jo tegnet, det er den nydelige, fantastiske bassenget som vi da skal ta oss i dag. Yo, skilpadda, følg med her. Det sa han her kun for dere. Wow, hæ? Gå til kjæresten din, gå til kompisen din, gå til venninna di, gå til slekta di. Nei, jeg aner ikke hva du er. Du lover det sikkert også. Så selv til 2023. Sånn, ja. Flink. Begge to. Veldig, veldig flink. Og da, folkens, da kan vi endelig ta oss og fortsette å bygge, eller ikke bygge, men også ta vi til oss og ødelegge denne bombeblokken. Så vi får noe spennende. Kunne jeg fått mer fisk, så hadde det også vært nydelig å bare få et sånn skikkelig akvarium også. Nei! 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 Hva er det her for noe? Hva for noe galskap er det der? Å fy flate, den er svær! Han der må bare få ut. Ah, jeg trenger liv. Jeg trenger liv. Jeg kan ikke bare la han der bare gå rundt, altså. Fy flate, folkens. Ah, fy flate, jeg kikker her da. Til Valhall! Fikk ikke jeg bedre enn jeg, vet. Kom igjen nå. Ok, jeg døver. Jeg er usikker om jeg døver eller ikke. I don't really know. Nei! Kom i tårnen da! Kom i tårnen! Ah, yes! Vi tok igjen. Hei, en kjærlighets... Ja, sjekke der, folkens. Der kom en. Da teller vi ned fra en ny oppgradering til fase nummer 3, som er da på 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gi meg bra. Jungle Dungeon. Wow, spennende. Og hva i alle dager kan vente oss der? I don't really know, men jeg føler at her kan det være mye cobblestone, her kan det følge være mye moss. Og mye gode saker. Jungle, da får vi også sikkert bambus, vi får sikkert også jungle tre. Altså, who really knows? Så da, folkens, da har vi fått samlet faktisk 3 diamanter, og hva skal vi ta og så bruke de her 3 diamantene på skjær? Her får dere alle hver en diamant. 3 diamanter her har vi nå. Og blir det en pickaxe? Blir det et sverd? Blir det... Nei, det kan ikke bli sko, for det har jeg nok det. Det er på tide å bygge et gårdshus for et dyr som ankommer, ja. Og dessverre så skjer det at de har kommet for å bli. De må. Uansett, som jeg sa tidligere, et stort, fint og luftig bygg som gir mye rom og lys til dyrene. Samtidig så har jeg designet det så at det er muligheter for å utvide eller ekspandere huset om vi er nødt til det den senere anledningen. Ja, kom hit da, Storm. Kom hit da. Altså, vi må vise serien av det nye huset. Se på det her svære huset her, du kan se. Altså, det her oser bare kjærlighet, og det skal jeg mye masse av. En ting som jeg er litt usikker på, det er at jeg tror jeg trenger det der mushroom-kausa. Hvis man tar og bruker en saks på den mushroom-kausa, så blir det en vanlig ku. Og det blir det, faktisk. Det visste jeg faktisk ikke. Men selvfølgelig har jeg fjernet oss den lille farmen som var her. Jeg fjernet den lille farmen for at jeg er så dum. For at er det en ting jeg og du kan skrive ned på, så er at jeg er ekstremt, ekstremt dum når det kommer til bruken av materialer. For dirt, gress, jeg har ikke det. Det er ikke noe jeg får uendelig av. Så hvorfor i alle dager bruker jeg gress her? Det som er det nå, har jeg satt opp en liten gjerde rundt her, som da blir av cobblestone. Jeg trenger fortsatt lava, det må jeg fortsatt få tak i. Jeg må lage en cobblestone-generator, det trenger jeg fort som fy. Så det som jeg trenger enda mer av nå, det er selvfølgelig dirt, så der, sånn inne på bygget. Jeg elsker fugler. I love them. Jeg vet ikke hvordan jeg kan pare dem heller, men ja, sånn i hvert fall det. Så det morsomste her, det er jo at den midten her, den gror seg inn til å bli et sirkus. Nei, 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 nei.
Nei, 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 det kan jeg bare drite i. Jeg har jo ikke noe mat heller, vet du. Og der kommer papegøyene. De stikker av papegøyene. Men det som er litt mer bekymret på er dere hekser. Hekser er sløgg. Hekser liker ikke jeg. Du kan dø. Ha det. Snakkes aldri igjen. Det er mine papegøyene! Slutt! Kom hit med meg en gang! Kom hit! Åh, jeg tar faktisk opp. Streke. Fy flate, jeg er flink. Der var en monstergard da. Jeg er jo ikke rustet for det her i det hele tatt, for det er det som er problemet. Altså, er det mulig? Kan du komme hit med dere papegøyene der? Der da, de spåne. Snakkes da. Enda mer! Kødde du! Jeg vil ikke ha denne der! Åh, den var støgg. Altså, jeg kødde ikke, den prøver seg en gang til. Jeg kjente å slippe dere vaktbisja mi her, og han kjente å rive av hevvåkers. Brende, gjemte aske, og dra til den nydeligste fjorden i hele Norge og begrav. Asken deres unger der, så dere aldri blir funnet igjen. So mark my freaking words, jeg har ikke noe pil igjen, så du får bare stikke av. Ha det. Uansett, så når vi skal ta oss og utvide den her, jeg tenker at jeg ønsker å slå opp et hus, for jeg føler at, ok, nå bør jeg virkelig ha et hus, jeg bør virkelig ha en plass hvor jeg kan samle absolutt alle sammen, hvor jeg kan organisere alle sammen, og det er det som er det viktigste, å alltid på en måte ha det. Men det er en ting som jeg skal skrive inn på, det er at når jeg skal ta oss og utvide den her delen til huset vårt, så ønsker jeg det å slå den opp i både Spruce og Oakwood Slabs. Jeg kan ikke bruke dirt lenge, det går ikke. Da er vi tilbake! Driterør! Jeg gidder ikke å dø. Dette er redd for å fight dem, i det hele tatt. Men jeg gidder ikke å dø, for jeg kan gå gjennom blokka. Og vet du, jeg liker ikke det. Jeg liker at de har den fordelen at de kan bare gå gjennom blokka og gjøre sånn de vil. Kom ut og fighte. Show me you got balls, bladda. Kom igjen nå. Altså, gi meg noe bra. Cocoa beans, sugar canes. I like what I see. Skal vi se hva fikk jeg nå? Jeg fikk sugar canes. Det skal jeg altså plante med en eneste gang. Det kan jeg plante her hvor jeg kan plante ting. Der, og så skal vi se, tar vi en bare der og tar en for laget, skal vi si. Vi kan også ta oss og fylle litt med det av den dørten som vi har fått, og vi fikk jo ganske masse også. Håper at jeg får enda mer til å bare få fylle inn den siste delen her. Det har i hvert fall vært veldig greit, for at jeg skal ikke til å bruke dørt mindre jeg må. Så jeg vet ikke helt på hva pandabjørn å spise, eller hasta. Men, jeg ønsker å få dem dit, for de kan ikke være der lenger. Det går ikke dem her, skal vi se, pufferfish, potet, spiser de potet? Men i alle fall, så om de er inn her og ikke kan komme seg ut, ettersom jeg har lukket dere dørene her nå, så går det fint at de er her. Jeg må bare finne ut en måte på å få dem ut herifra, og det er det som blir mitt oppdrag i alle fall. Til neste episode, og den gleder meg virkelig mye til. Åh, der er en svar du å komme ut. Tenkte jeg, det har jo vært så lett å gjøre det samme da, med hestene og pannebjørnene. Det er jo ikke hele, vet du. Jeg ønsker det kunne vært så enkelt. Anyways, nok om det. Veldig spennende episode. Jeg er virkelig diggen og håper virkelig du også gjør det. Jeg gleder meg enormt til masse episode, og det håper jeg også du gjør. For vet du hva, folkens? Det blir bare bedre og bedre og bedre. Og jeg skal gjøre mitt beste for å gi deg den beste underholdningen. You got my word, ok? Legg en sånn tommel i videoen. Kommenter under i kommentarfeltet. Abonner på kanalen hvis du allerede ikke gjort det. Følg på Instagram, følg på Snapchat. Join the Discord med linka i beskrivelsen. Så snakkes vi veldig snart igjen med en ny video. Alright, ha det.